Anvendt statistikk. Vi er nå på kapittel 2 om betinget sannsynlighet, og i den sammenheng så skal vi se på multiplikasjonssetninger og uavhengighet. Legg spesielt merke til at multiplikasjonssetninger ligger under kapittelet om betinget sannsynlighetsmodell, fordi at betinget sannsynlighet og multiplikasjonssetninger er veldig nært knyttet, som vi skal se i denne videoen her. Og vi skal se på, som sagt, multiplikasjonssetninger sammen med uavhengighet. Vi deler multiplikasjonssetninger i to, eller det er to versjoner av multiplikasjonssetninger, nemlig den generelle multiplikasjonssetningen og den spesielle multiplikasjonssetningen. Og denne gjelder altså generelt, derav navnet, og den der spesielle gjelder under visse betingelser. Altså, det er et spesialtilfelle av den generelle. Så la oss starte. Betinget sannsynlighet, det lærte vi om i forrige video, og betinget sannsynlighet, når vi betinger på B, så er den gitt ved denne formelen her. Trivielt utifra dette, så kan vi si at vi bare tar og multipliserer med P av B på høyre siden, og vi multipliserer med den betinget sannsynligheten P av B på venstre. Når vi gjør det, så får vi følgende setning, som vi kaller da multiplikasjonssetninga. Så det følger altså egentlig trivielt derifra, fra betinget sannsynlighet, bare som sagt ved å gange med den betinget sannsynligheten, P av B, det vi betinger på begge sider, for da stryker vi den mot den, og da står vi igjen med den formelen her, og den formelen der, det er det som er denne, og det er det vi kaller multiplikasjonssetninga. Så en liten kommentar, hvorfor lager vi så stort nummer ut av det? Jo, fordi at når vi får det på den måten her, at det er en multiplikasjon mellom to begivenheter, som vi bruker veldig ofte, det er så viktig å bruke så ofte at det er derfor det har fått et eget navn, multiplikasjonssetninger, for det er et produkt, multiplikasjon av to sannsynligheter, selv om det så å si trivielt følger fra definisjonen av betinget sannsynlighet, som vi så på i forrige video. Legg merke til at det er ingen antakelse her, den gjelder alltid, så derfor er den helt generell, da den generelle multiplikasjonssetningen. Her er også min huskeregel når det gjelder multiplikasjonssetninger, så det vi betinger på her, det er det som også skal stå der nå. Så hvis det står Bjørnar der, så er det P av B som vi betinger på, som vi sier, og da er det P av B som skal stå der nå. Slik at det betyr at vi kan snu på den her, jeg kan bare skrive det her i blått, slik at vi kan snu helt på dette, og si at det her, vi kan skrive det også på følgende måte, at det er P av A union B, det er også lik P av B gitt A, men da er det P av A som skal stå der nå. Fordi at det her var det A vi betinger på. Vi skal komme litt tilbake til det der i forbindelse med Bayes lov, som ikke er tema i denne videoen, men vi har det her bare som oppvarming, for jeg vil at dere skal ha det i bakhodet når vi kommer til den videoen litt senere. Så la oss nå definere uavhengighet, hva vi mener med at to begivenheter er uavhengige av hverandre. To begivenheter A og B er uavhengige dersom A gitt B er bare lik P av A her nå. Altså det vi betinger på, i dette tilfellet B, er bare en P av A, en naken A om du vil, uavhengig av om B inntreffer eller ikke. La oss ta bare et veldig naivt eksempel. Sannsynligheten for at jeg går i butikken i dag og kjøper en liter melk, det er mest avhengig av om det er tomt i kjøleskapet mitt eller ikke, men det er helt uavhengig, bare for å si en helt vild ting, om det regner i Kina. Så om det regner i Kina, det er en ekstra informasjon jeg får, så vil ikke det påvirke sannsynligheten for at jeg går i butikken og kjøper et ekstra lite melk. Det er det vi mener med uavhengighet her nå, at det ikke påvirker sannsynligheten som vi ser på, i dette tilfellet A. Begivenheten som vi ser på.
Så definisjoner, det trengs ikke å bevise, så dette her er bare en definisjon. Den er altså motivert ut fra en hensiktsmessighet, for det er hensiktsmessig med den definisjonen her. Men som sagt, den trenger ikke å defineres, selv om den har en motivasjon for at den er som den er. En tolkning. Så selv om B har inntruffet, jamfør regnet i Kina, så påvirker ikke det sannsynligheten A for at begivenheten A inntreffer, jamfør at det går hjem butikken og kjøpe en liter melk. Så ikke bland begrepene uavhengighet og disjunkthet. Så når vi har uavhengighet, da vet vi at vi har, så jeg bare skriver opp det, at uavhengighet, da har vi at P av A gitt B, det er da bare P av A. Og når vi har det, da har vi den setningen her. La meg bare skrive opp det her en gang til. Jeg skal gi en liten oversikt helt på slutten her nå. Så når vi har disjunkthet, så betyr det at vi har ikke har overlapp. Og da vet vi fra addisjonssetningen som vi lærte om i kapittel 1, at unionen mellom to sannsynligheter er gitt ved det her. La meg gi en liten kommentar på dette her, for dette her var litt vanskelig. Vi ser da at dersom vi har uavhengighet, det betyr at A, P av A gitt B, det er da bare lik P av A. Og så husker vi den generelle multiplikasjonssetningen. Generelle, den sier at P av A snitt B, det er sannsynligheten for P av A gitt B, gange P av A, nei, P av B, for det er det vi betinger på. Så, dersom det er slik nå, at vi har uavhengighet, altså hvis og dersom, er lik dersom uavhengighet, da ser vi at den karen der, den er da bare P av A, P av en naken A, sånn som dette der, gange da den der, som er da P av B. Og det er det der som vi da kaller den spesielle. Addisjonssetningen, den er spesiell fordi den gjelder kun under forutsetning at vi har uavhengighet, så det er en spesialtilfelle. Så fra den generelle så får vi den spesielle, forutsatt at vi har uavhengighet. Så i forbindelse med multiplikasjon og multiplikasjonssetningen, så kan vi da snakke om uavhengighet eller ikke. Så en annen sak er det her med disjunkthet, og da hadde vi også, nå skriver vi her, i rødt, den generelle addisjonssetning. Den sier følgende, den sier at P, jeg må skrive litt under for å få mer plass, P av A eller B, det er lik P av A, pluss P av B, det her lærte vi i kapittel 1, minus, og så må vi ta hans trekke fra en gang av snittet, for det er at å unngå dobbelttelling, P av A snitt B. Så her er den generelle addisjonssetningen som gjelder alltid, og som vi lærte om i en tidligere video. Jeg skriver den her litt finere. Sånn. Men nå er det sånn at hvis og dersom de er disjunkt, så betyr det at den der er lik null. Altså hvis de er disjunkt, så betyr det at A union til snitt B er lik null. Og da blir den der borte, og da ser vi at det her er da en spesielle addsetning. Setning. Så hvis vi har disjunkthet, altså at snittet mellom A og B er den tomme mengde, da får vi den spesielle addisjonssetning, der altså union kan assosieres med pluss. Mens dersom vi på den andre siden har uavhengighet, altså jamfør at det regner i Kina, at det er ikke to begivenheter som ikke påvirker hverandre, da får vi et spesialtilfelle av multiplikasjonssetninger. Så uavhengighet har med snittet å gjøre, og dermed også multiplikasjonssetninger, mens disjunkthet har med addisjons, med union å gjøre, altså addisjonssetninger. Dette er en veldig bra oversikt å prøve å skille mellom disse to tingene her.
Jeg vil bare gjenta en liten ting før vi går videre. Den generelle addisjonssetninga gir generelt også sammenhengen mellom union, altså som vi kan se på som eller, og snittet, som er her og. Så den generelle addisjonssetninga gir sammenheng mellom og eller, mens det vi kan se på multiplikasjonssetninga, det er det dreier seg om utelukkende og. Så la oss oppsummere multiplikasjonssetninga. Vi har sett på to versjoner av den, nemlig den generelle, som alltid gjelder, og den spesielle, som gjelder under visse betingelser, nemlig uavhengighet. Så vi har da den generelle addisjonssetninga som ser sånn ut, som gjelder alltid. Og vi har da den spesielle multiplikasjonssetninga som gjelder under visse forutsetninger. Så denne gjelder som sagt alltid. Denne gjelder hvis og bare hvis vi har uavhengighet. Så det vi kan se her, som sagt, la oss se på den der og den der. Så dersom uavhengighet Dersom uavhengig, så betyr det at det vi betinger på, ikke påvirker begivenheten vår, P av A, og derfor så blir det bare P av A der nå. Så det er en spesialtilfelle. Så jeg vil også si helt til slutt at multiplikasjonssetninga, den brukes for å teste uavhengighet. Det skal vi se på i eksempel senere. Men det viktige take-awayen, og det vi skal sitte igjen med, nøkkelpoenga i denne videoen her, det er da at multiplikasjonssetninga, den har to versjoner, og da den intim sammenheng mellom multiplikasjonssetninga og betinga sannsynlighet.